Da skal jeg lage avokadotoast med egg. Og da steker jeg egget i litt rapsolje. Så egentlig får ta ut avokadon med en skje. Så det bare å mosen. Skvise litt sitron. Pepper. Litt salt. Så ekkelt kan det gjøres. Et måltid full av fiber, kjempesunt og godt. Oppskriften finner du på sitt.no.